Det lukter litt sånn blanding her. Ja, her på kampen spiser vi mat, som dere ser. Hei, to chicken salsa og en stor sprite. Ja, takk. Nå kunne du si Thomas Lanker. Velkommen til På Kanten. Vi er et veldig bra miljø. Vi befinner oss nå på McDonald's. Yesheim. Det er mye lyd som dere sikkert hører i bakgrunnen. Petter, kan du fortelle hvor vi ligger da? Hvor ligger han? Hvor ligger det ikke veldig bra, men det er veldig greit. Ja, det er vel det. Gått ned til greit. Vi rekker fortsatt det vi skal, vi må bare... Hva skal jeg si? Prøve å ikke filme. Tegne alle takes da. Ja, en annen ting vi vil trekke frem er at... Når jeg filmet, så har Thomas hatt litt vanskelighet med å huske hva han skal si. Eller ting som går gærent. Det er alltid Thomas det går gærent med. Ta en titt på det her. The pandemic star. The pandemic star. It looks like school. Det er så igjen. It looks like a school. Never. It's almost. Nei. Action. Thomas. Ja, hva har du sier du til deg, Thomas? Jeg har ingenting å si. Det her var ikke planlagt. Nei, det var jo ikke det. Vi har også lovet dere at denne episoden så skal dere få se et lite klipp eller et par scener fra filmen. Det skal dere få lov til, men først så skal vi trekke frem de problemene vi har kommet, som har kommet opp nå. Thomas, snakk litt om de problemene vi har. Det største problemet er jo at været forandrer seg så fort. Snøen, vi filmet veldig mye snø, og så bare ble den borte. I hvert fall synlig for det forskjell. Nummer to, hva er det? Hovedproblemet er jo det at snøen forsvant så fort som den gjorde, som gjorde at alle de opptakene vi gjorde i tidlig februar, de der nå, vi kan ikke bruke de lenger, fordi at det er såpass stor fortsatt, så vi må filme egentlig og begynne helt på nytt igjen, om tren. Vi prøver å redde det med å skrive oss historien litt igjen. Så får vi se snø. Og hvis du ser på den forskjellen på det bildet her, da, så ser du at her er det snø, og alt snør, alt er fint. Mens neste bilde her, så ser vi at snøen er så å si borte, og det er jo problemet i historien, ettersom at vi filmer ikke historien inn i kronologisk rekkefølge. Så vi prøver å hoppe litt annet tilbake. Ja, Edward, hva er greia med at du er så snøt her? Men kan ikke vi si på sitt? Ja, jeg hadde ikke. Ja? Det er helt normalt. Det er gangen du bare slår. Stakkars gutten har jo blitt... Det er jo som om han er på wrestling-show, eller noe? Da tror jeg det er litt drømt etter han, for i meg på sted er som Steven Spielberg på en blomsterhuse. Det går ikke gærent. Ja. Det blir magi. Men vi kan bare se på det her, da. Ja, vi! Jeg skal ikke forstå. Åja! Det var selvforsvar. Selvforsvar. Hva med det klippet her da? Kristoffer, når er det du skulle på trening? Jeg er oppe. Opp! Du sa du skulle hjem halv... Hør nå, grunnen til det... Fordi dere... Da har vi jo en og en halv time. Hør nå. Dere pleier å messe med tida, ikke sant? Ikke ta på meg. Shit! Hahaha! Ja, hva var det selvforsvar? Folk produserer meg på seg, og da kommer det til min dårlige side. Hun sier ikke hvordan den skal. Ting skal gå fra A til B, så skal det gå like smurt som en seksåring. Sure you did. Ok, trekk innover.
sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air. Okay, nå, han ferdig å prate. Gratis påfyll. Da er vi egentlig i slutten av denne episoden her. Nå har vi fått en opptrykk. Vi ligger litt, litt på kanten, for å kalle det, for å være litt ironisk. På når vi skal være ferdig. Men jeg tror vi rekker hvis vi bare står på den siste uten her. Men, Thomas, har du lyst til å gjøre introduksjonen? Ja. Dere vil jo se, eller vi har lovet et klipp fra det vi har gjort, så ta en titt på det her. Si hva du syns. Så lik, subscribe, abonner, masturber. Og liv. Og lev livet lykkelig. We all know. Swipe it. 67.